Ja, synes han virker. Jeg tenkte å gå gjennom hva jeg forventer dere kan. Vi har jobbet med Access. Der skal vi kunne lage enkle brukergrensesnitt. Tabeller, spørringer og skjemaer skal vi lage. Og enkle brukergrensesnitt med tekstbokser, kombobokser, kommandoknapper og subskjema. Opprette rapporter. Det er klart, det her er ikke mye, dere blir ikke spurt mye om det her til eksamen. Rapport for eksempel kommer jeg ikke inn på. For det krever jo at dere har verktøyet tilgjengelig. Jeg vil heller ikke spørre dere å opprette tabell, men dere må også vite hva tabeller og spørringer er. Det som står her nede er derimot mye viktigere. If-setning, den er et must. Kan ikke dere den, så stryker dere. Og formen på setningen har vi diskutert før. Mange ganger. If et eller annet logisk uttrykk den. Og så har vi en setning her. Den setningen blir utført dersom dette uttrykket evaluerer ned til true. Evaluerer det til false, så vil den setningen ikke bli utført. Dette er den enkleste versjonen av setningen. Det uttrykket kan jo være A større enn B. Det kan være A and B, hvis det var boolske variabler. Eller det kan være kall på en funksjon. Poenget er, BBA utfører det uttrykket der, evaluerer det, og kommer frem til en true false-verdi. Hvis han er true, så utfører setningen, ellers ikke. Og det er klart, det her er det som gjør at vi kan ta hensyn til hva slags type input vi har i et program. Så har vi en variant av denne her, og den er egentlig fryktelig enkel, for hvis man forstår den setningen her, hvordan den er bygd opp, så er varianten veldig greit. Den sier else setning 2. Så hvis det er uttrykket true, så utføres den. Hvis det er uttrykket false, så utføres den. Og så kan vi selvfølgelig putte på en ny else if, logisk uttrykk 2, den, og det er jo ikke noe mystisk, fordi at, og kan vi putte på nye else og else if-er nedover her som vi vil. Poenget er, hvis den er sann, så utføres den, ferdig med hele skiten. Hvis den er false, så ser han på den. Hvis den er true, utføres den, ellers den, og så videre. Så det her er jo logisk ovenifra og ned. Men det her må dere beherske. Kan dere ikke beherske det, så må dere få det til før dere går opp til eksamen, ellers vil jeg anbefale dere gjøre noe fornuftig den dagen fremfor å sitte der og programmere noe dere ikke kan. Looper. Det er to typer looper, eller flere typer looper, men det enkleste er do, while, og så står det vel loop her nede. Og her har vi et logisk uttrykk igjen. Så vi evaluerer det her, og hvis dette er true, så gjør vi det her, eller så fortsetter vi her nede. Hvis vi går inn her, så går vi opp igjen hit, evaluerer uttrykket på nytt igjen. Hvis det fortsetter true, så går du inn i her. Og den måten vi bruker denne her på, det er veldig ofte do while not end of file. Så vi går gjennom et datasett. Og siden jeg har punktum her, så har jeg åpenbart en vidd her oppe. Så vi har åpnet et datasett, og så ser vi, så lenge vi ikke kommer til slutten av det her, gjør det. Og da er det selvfølgelig forferdelig viktig at vi har en move next her. Ellers vil vi stå og lese om igjen første rekord inn i evigheten. Eller inntil vi tar frem task manageren, og så avslutter prosessen eller slår maskinen. Men ideen er at vi kan gå gjennom en hel tabell på denne måten her.
Den setningen der har vi brukt 1000 ganger, så den bør vi kunne. Det går an. Noen ganger så har jeg setninger som ser sånn ut. Du vil tro. Da er definert en evig lykke. Og det er jo stort sett dumt, men det kan hende at det sier her if et eller annet logisk uttrykk, den, så sier jeg exit loop. End if. Altså, i stedet for å ha sluttbetingelsen der, så har jeg den inni. Og noen ganger er det mest praktisk. Men nesten alltid er det helt greit å ha sluttbetingelsen der. Skal vi gå gjennom et datasett, les neste rekord, behandle neste rekord, kom opp igjen, og vi kommer til slutten, da gir vi oss. Men her har du muligheten. Det kan være hvis du leter gjennom et tabell etter noe, og når du har funnet det, så kan du bare hoppe ut. Exit loop. Den gangen gjør. Så, og hvis den står helt nede, så får du kjørt alt, og så hopper du ut. Hvis den står øverst, blir det akkurat det samme som setter inn betingelsen der. Greit, så vi har while-løker, det har vi brukt mye av. Og så har vi selvfølgelig forsetninger. For i, nei, lik 1, 2, 10 for eksempel. Next. I. Her går vi gjennom 10 ganger. Første gang i lik 1, går gjennom den. Next i, opp der i blir 2. Går gjennom, inntil i blir 10. Går gjennom i lik 10. Next i, går opp hit, i blir 11. Da avslutter vi. Så når vi kommer ned hit, så er i lik 11. Her. En mer enn den. Så kan vi skrive, selvfølgelig har variabler her. For i lik n2x, fullt mulig. Men det betyr bare at dette evaluerer til et tall, for eksempel 1. Dette evaluerer til et tall, for eksempel 10. Så det er ikke noe mystisk med det. Kan vi ha inn et tall, kan vi også ha inn en variabel, og for den saks skyld kan vi gjerne ha et funksjonskall her, hvis det skulle være nødvendig. Så finnes det en variant av denne her, step 2. Hvis jeg sier for i lik 1 til 10, Step 2, så i lik 1 første gangen, 3 andre gangen, så 5, så 7, så 9, og så 11. Og når det blir 11, så stopper den. Så der får du gjort i lik 1, 3, 5, 7, 9. Det er veldig sjelden du trenger den, men av og til så bruker jeg den der. I de programmene jeg har skrevet, det er helt unntaksvis at du trenger sånn step. Og selvfølgelig kan steppen være negativ. Ingen begrensning her, men da er ditt ulogisk å gå fra 1 til 10 baklengs. Da må du kanskje gå fra 10 til 1, og det er mer logisk. Da er i lik 10 første gangen. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Sånn 1, så går den opp, så blir den 0. Og da er den utenfor området, og da hopper den ut. Da ender det opp med i lik 0 etter den her. Men som sagt, det kan være en variabel, det kan være en variabel, og det kan være en variabel. Og vi har brukt det noen ganger når vi skulle gå og sortere et sånt array, så sa vi en ytre loop for i lik 1 til lengden på arrayet, og så en indre loop for j lik, ikke 1, men i. For da var det sånn at det øverste tallet var alltid det største, så vi er ferdige med det, og neste gang skulle vi gå fra 2 og 3. Så det hender du får bokstaver der. Dere har lov å stille spørsmål på det her. Men det her føler jeg at dere må beherske. Og hvis dere behersker det her, pluss dette her med aritmetiske uttrykk, som jeg har... da la jeg det lenger ned, eller flyttet det. Ja, det står en av teknikker og metoder, det er vel... Den er litt mer presis. Sånn. Aritmetiske uttrykk, jo det er pluss, minus, gange, dele, kvadratrot.
absolutt. Så, det er en del sånne funksjoner. Altså det jeg kan kunne her, det er selvfølgelig pluss, minus, gange, dele. Husk hva dette betydde. Opphøy de. Opphøy de andre potent, for eksempel. X hatt 2 betyr x opphøy de andre. Så 2 hatt 2, det er lik 4. Og så var det SQR, så kvadratrot. Og så er det ops. Og det er vel det vi trenger å vite om aritmetiske uttrykk. Pluss, minus, gange, dele, opphøy de, kvadratrot, ops. Så dette her er, vil jeg si, med den, kanskje også den, det der er minimumsområdet. Jeg er blitt god i bød. Hva det er for noe? Det sier vi er minimum. Ok, vi har aritmetiske uttrykk. Vi har hatt noen øvinger med det. Vi kan gå tilbake før eksamen og se på denne der, blant annet Fibonacci-tall og sånne ting. Det var litt det jeg snakket om her. Programmering av formler. Dere får en formel og skal programmere den. Og det vi gjorde det i starten, så jeg ikke tror at det er uten interesse. Det er interessant. Lese tall fra tekstfiler. Input-kommandoen. Og lese inn en hel linje, line-input-kommandoen. Jeg kan skrive åpne tekstfiler. Sånn, den der free file. Her. Vi sier F-nummer lik free file, og så sier vi open, sånn og sånn, for input S F-nummer. Altså detaljene er ikke viktige om dere glemmer et sånt tegn som det her. Nå skal ikke jeg gråte, jeg er ikke sikkert jeg oppdager det heller, men det skal i hvert fall vite at dere må ha en åpne sekvens. Sånn. Så tekstfiler har vi jobbet litt med. Hvorfor det? Jo, for ofte så får du data på tekstfil. Det er sånn idiotformat som alle maskiner kan produsere, og alle programmer skal kunne lese. Så vi har jobbet mye med tekstfiler, men da er det masse eksempler i de øvingene vi har gjort. Lese tall. Her forventer han komma mellom tallene. Og selvfølgelig går det til helvete hvis det er maskinen satt opp med norsk komma. Men det er et problem vi ikke har på eksamen, for vi har ingen maskin. Men vi forventer vanligvis punkter som desimalpunkter med disse filene. Men det er et godt eksempel på at du tenker, jeg lager en norsk versjon, og så tenker du, ja, men det er jo bare noen andre symboler, sant? Greit nok, men det er mer enn det, for komma har altså en helt klar betydning i SQL. Det er et skilletegn mellom felt. Og det har en klar betydning i tekstfiler, for det er skilletegn mellom felt. Og så bruker engelskmenn og amerikanerne desimal punktum, og når vi bruker desimal komma, så blander vi kortene. Så når jeg skal lage en versjon for et firma som bruker norsk desimal komma, så er det alltid noe herk å få det til. For det er alltid et eller annet sted jeg har glemt å konvertere, sånn at komma blir oppfattet som så skilletegn. Det er jo selvfølgelig egentlig en svakhet i Access og SQL, men det er ikke helt lett å takle, sant? Fordi at, ok, det kan jeg si, ja, men da må dere bruke semikolon som skilletegn, men det vil jo heller ikke være en standard, sant? Og så er du ute på galeien. Sannsynligvis, når vi løser det problemet når vi skal skrive ut, hvis jeg skal skrive ut 2,5, hvis jeg sier str foran, før jeg skriver det ut, altså definerer det om til en string, så vil det bli oppfattet som 2.5 i programmet, så da går alt bra. Så egentlig burde den vært default. Det er det minste du kan forlange. Men på input har du et kjempeproblem. For der står det 2,5. Er det to tall? 2 og 5? Eller er det ett tall?
2.5. Og det er at vi har ikke nok informasjon til å vite det. Men hvis vi leser med, på maskinen satt opp med norsk tegnsett, så vil vi lese om 2.5, altså desimaltallet 2.5, men hvis vi leser det på en engelsk maskin, så er det 2.5. Og det er veldig forskjellig. Så her har vi et problem. Det beste er å bruke engelsk desimalpunktum, og glemme det der med norsk desimalkomma. Vi skulle jo fikset det der for lenge siden, og så forbudt desimalkomma. Men det er ikke gjort. Så vi skal kunne lese tall fra tekstfiler. Ofte er hensikten når vi skal gjøre det her, og kanskje konvertere over til tabeller i Access. Når vi jobber med tekstfiler, så har vi en del begrensninger som vi ikke har i Access. For i Access, hvis vi leser en tabell, så kan vi si sum, og så kan Access ordne summen for oss, eller average, så vi kan få gjennomsnitt. Men det kan ikke vi gjøre på tekstfiler. Så hvis dere bruker sum og average, så vil jeg si summer alle tall i tekstfilen, og dere sier sum, så er det selvfølgelig ingen løsning, fordi at det finnes ingen sum i tekstfilen. Stort sett har jeg unngått å bruke sånne sum og average-funksjoner. Hvorfor det? Jo, folk skal lære å lage de selv, så kan dere heller bruke de etter dere har lært de. Så på eksamen, når vi kommer hit, så vil jeg forsøke å lage oppgaver der dere ikke kan bruke, for eksempel disse her, automatiske funksjonene. For hensikten er jo ikke å kunne fortelle at det finnes en funksjon som gjør jobben. Hensikten er å programmere jobben selv. Sant? Det er det vi skal lære her. Så vi må forsøke å lage oppgaver der du ikke kan bruke disse her standardtingene. Ok, tekstfiler, noen spørsmål der? Vi har jobbet mye med det, så det bør jo egentlig, men som sagt, gå tilbake til øvingene og lese de. Det er litt forskjell på hvis dere ser at det er enkelt, så kan dere si input. Sånn, hvis det er noen tall. Sånn. En forsker lager et tall i en tekstfil. Første tallet representerer temperaturen. Sånn. Neste tallet er høyden over havet. Sånn. Da kan du lese det som line input, temperatur, komma, høyde. Da går vi ut for at han har brukt det som smalpunktet. Men ofte så er det sagt for eksempel å lese Hamsuns verk eller et eller annet sånt, og da må du selvfølgelig ta det som line input. Og da får du hele tekstlinjen som en string, sånn som den står i tekstfilen. Og det har vi gjort mange ganger. Så har vi datasett, og det har vi lagt mye vekt på i det kurset her. Hvorfor det? Jo, for det heter jo databehandling. Hele hensikten med å programmere er å behandle data. Alle de programmeringskurs jeg har tatt, de snakket ikke med databasen helt tatt. De leste inn noen tall, og så skulle du regne kvadratroten av de opphøyde, de endte potens og gjøre noe annet med de. Men det er jo ikke det som er standardprogrammeringsoppgaver. Standardprogrammeringsoppgaver er at du har noen data, enten tekstfiler, stort sett en database med tabeller, som du skal operere på. Det er verden. Det heter jo databehandling, det er behandling av data. Det å regne ut komplekse formler, det er unntaket. Vi gjorde det i den Fibonacci-talloppgaven, en av de første. Så dere må kunne det, dere får det sikkert til eksamen også, men det er stort sett unntaket regelig at når vi lager programmer, at de skal jobbe på data. Da lærte vi å deklarere et datasett as a record set. Vi lærte å åpne et record-set, sant? Og da ga vi inn en SQL-setning. Sant? Select stjerne from tabell. Den enkleste varianten. Så kan vi heve på en betingelse, where, og så sette en betingelse for hva vi ønsker å lese. Det dere vil oppdage når dere programmerer i Access, det er at datoer er litt knirkete. Hvorfor det? Jo, fordi at SQL definerer amerikanske datoformat. Måned, dag, år. 9-11 var i september. I Norge ville det vært 9. november, sant? Men i USA så var det i september. Så det første tallet måned, så er det dag, og så er det år. Sånn definerer SQL det. Så det er et hack å operere med norske datasett. Men på eksamen, glem det, gå ut for at alt går sånn som dere tror. Så du kan gjerne si,
Hvis dato 1 er større enn dato 2, og glem hva slags format de datoen er på, om de er på amerikansk, eller norsk eller svensk format. Det er også fordelen med å programmere på papir. Det er ingen sånn maskin som kommer og forteller at det er feil. Så betingelsen på dato, rett frem. Om dere glemmer noen sånne der anførseltegn og apostrofer, ikke noe problem. Vi ser vi glemmer jo det hele tiden når vi sitter og programmerer på maskinen. Men det er dill, og det er vi blaffen i. Order by, nå brukte vi den. Jo, for å sortere det vi leste. Order by, lengde for eksempel, så får vi de største lengdene, minst lengdene først. Hvis vi skriver order by lengde, det er SC, så får vi de største først. Descending, sant? Ovenifra og ned. Ascending er standard nedenifra og opp. Ok, så vi har select på å velge ut ting fra databasen. Vi kan oppgi hva vi skal ha, men stort sett skriver jeg select stjerne. Where, en betingelse for å begrense hva vi skal lese. Bare ting som oppfyller det kriteriet vi har her. Order by for å sortere. Og så har vi en delete-setning for å slette. Nå bruker vi den. Ja, la oss si at vi skal gjøre et eller annet og legge ut noe i en resultatfil. En resultattabell. Da er det en god idé å slette den resultattabellen først. Ellers får vi pakket opp veldig mye verdier. Det er veldig lett å glemme det, men på eksamen, hvis du husker å slette den først, så får du en stjerne i magen. Så det er viktig. Update. Det var hvis vi skulle endre på et felt i en eksisterende rekord. Og da har vi nesten alltid en betingelse på updaten, for ellers vil han oppdatere alt. Det har jeg gjort noen ganger med et uheld. Jeg sier update, innkjøpspris, og så glemmer jeg å si where ordrenummer er det. Og så oppdaterer han innkjøpspris på alle ordrene. Sant? Veldig ulogisk, og tenker du pokker ta. Du har glemt betingelsen, så betingelsen er viktig. Ofte husker jeg kanskje halvparten av betingelsen, men ikke hele betingelsen. Jeg gjorde en feil, jeg sa update et eller annet, where ID er lik 1, 2, 3, 4, 5. Og så glemte jeg at den ID-en bruker jeg om igjen på hver ordre. Så jeg glemte å si hvor ordrenummer det er. Men når du oppdager ikke noe problem, hvorfor det? Jo, for jeg har backup. Jeg har backup nedover. Sånn. Så hver gang jeg begynner å gjøre noe på et program, så tar jeg Ctrl-C, Ctrl-V, så har jeg en backup. Og veldig ofte må jeg tilbake, for da har jeg gjort et eller annet sånn tull under programutvikling. Problemet er at du ikke ser det, den feilen, så kan det gå en stund. Sånn. Så jeg er veldig forsiktig når jeg jobber på store databaser. Men det gjør at jeg nedlegger en ny versjon hos OSU eller Skipno, så tar jeg også kopi av deres versjon, så jeg lager et sånt backup-register på hver eneste video-data tilbake igjen. Jeg tror vi har oppe i Åredal, vi har backup tilbake i 1999. Sånn. Jeg kunne selvfølgelig slettet dem, men hva er vitsen? Altså, de har jo en sånn 4 terabyte-maskin, sånn, så 0,000% er opptatt, så det er jo ingen som bryr seg. Men det har hendt av og til at du vil gå tilbake igjen, men det her har vi nå gjort før. Hvordan gjorde vi det her i 1999? Og da har du muligheten til å gå tilbake til 1999-versjonen. Altså. Det er uhyre sjeldent det skjer, men det har skjedd en og annen gang. Så i og med at vi har god plass på diskene, så legger jeg sånne ting. Så jeg skriver aldri over, jeg tar alltid kopi. Og det er veldig greit, for når du programmerer, så glemmer du sånne ting. Insert into, det er bare for å legge inn en ny rekord, sant? Og da oppgår vi alle feltene og verdien på de feltene, og så blir han legget inn en ny rekord bakast i fil. Så hvis vi skal for eksempel lage resultatet i en resultattabell, så deleter vi først, og så har vi insert into for hver ny verdi vi legger inn. Distinct brukte vi noen ganger. Det er fordi at av og til når du velger ut, så får du alle varianter. Sant? For eksempel fotballag, så velger vi fra kamper, og så sier vi velg ut brann, og så får du 30 forekomster av brann, fordi at brann har deltatt i 30 kamper. Men det her skulle vi egentlig bare ha mulighet til å velge fotballag, og derfor sier vi select distinct brann, og da får du bare én forekomst av brann. En av Molde, en av Rosenborg, og så videre. Så det er bare for å begrense søket på en annen måte. Vi skal bare ha distinkte verdier. Ganske logisk, egentlig.
Stort sett jobber vi med ett datasett, men av og til må vi kunne lese to datasett samtidig. Vi hadde noen eksempler på noen sånne der, de her fotoboksene, og vi drev sånn gjennomsnittsfartmåling. Da hadde vi to datasett, en fra den første boksen, en fra den andre, og da kan du gå nedover de i parallell. Det av og til du trenger det, det er ganske komplisert å holde orden på dit, hvor du er i de to datasettene. Men grunnen til at vi gjør det, det er at det er en effektiv løsning. Men selvfølgelig, det vi gjorde der med fotoboks, det var at vi går gjennom det ene, og så tog vi oppslag i det andre. Sant? Men da må du gjøre kanskje 1000 oppslag i en stor fil, i stedet for å lese den store fil en gang. Så det er jo klart at det er mye, mye verre. Det er 1000 ganger verre enn å lese det en gang. Men det er bare snakk om effektivitet. Så det er innenfor det som er litt mer vanskelig. Ja, den der bør vi kanskje flytte opp i denne svarte boksen. Naja, vi kan bare sette på svart her på det som jeg mener. Den. Yes, så det bør man kunne. Om man nok har problem på eksamen, så ikke kan den. Bygge opp spørringer. Ja, men vi kan bruke det spørreverktøyet i Access til å gjøre det her. Og det er veldig avansert. Og selv om du kan skrive SQL, så bruker du likevel det spørreverktøyet. For det er veldig kjapt. Så du går inn i den der query-greien i Access. Query-wizarden, du tar sammen tabeller, kobler sammen tabeller, henter ned variabler, setter betingelser og trykker OK. Hvis du ikke er helt fornøyd, tar du View SQL, og så legger du inn distinct eller gjør noen modifikasjoner. Men det er en veldig kjapp måte å komme frem til en fornuftig SQL-setning på. Ok, subrutiner. Hva er det for noe? Jo, det er de som starter med sub. Sub fin max and sub. Når vi kaller en sub, da blir kontrollen overført hit, og så vil setningen her bli utført før vi kommer tilbake dit. Så det er en måte å ta et sett av programsetninger og gi dem et navn. Finn max her vil da ut fra navnet, kan vi anta, finne en maksimum, sa de. Problemet er, hvordan skal Finn max fortelle at de har funnet den verdien? Hvordan skal de returnere resultatet? Vel, siden den ikke er parametre, så er det bare en måte at Finn Max kan gjøre noe på. Han kan gjerne ha en dim max inni her. MS integer. Og finne ut hvem her er en annen verdi. Greit nok. Men problemet er at når vi er tilbake hit, så er ikke M en kjent i det hele tatt. M er en lokal variabel. Den har scope i det området her. Kan jeg si at den er kjent bare i dette området. Det lærte vi om, sant? Så lokale variabler i en sub, det er hjelpevariabler, det er kladd, men når vi går ut av suben, så hiver vi det arket med kladden på, og har ikke verdiene. Men, vi kan ha en variabel oppi her. Den er definert i modulen, og scope for den er hele modulen. Den er kjent i alle moduler, også hvis vi går tilbake til brukeransnittet og kommer inn igjen. Så hvis denne her var litt mer fornuftig, denne funksjonen her, så kunne han skrive at max er like en verdi. Og max er kjent inni her, for den deklarert utenfor, men også kjent her, selvfølgelig. Så det er en måte vi kan gjøre det på. Vi kan bruke globale variabler, kaller jeg. Altså deklarert på toppnivå i modul. Skjemaet da, på norsk.
Det er selvfølgelig en annen mulighet. Vi kan deklarere en egen modul som heter global, og deklarere variabel der som er public variabel, og da er den kjent ikke bare i hele modulen, men i hele systemet vårt. Nå har ikke vi holdt på med mange moduler samtidig, men i de programmene jeg har vist dere, så har jeg en modul som heter global, og der deklarerer jeg sånne verdier som skal være kjent i hele systemet. Og de verdiene, de opprettes når du starter programmet, og de lever like lenge som programmet lever. Når siste modul dør ut, da forsvinner den global. Ok, dette er en måte å bruke subber på med globale variabler. Det er sett på som litt ufint. Hvorfor det? Jo, for det er litt sånn skjult at Finmax endrer på den verdien. Men av og til er det praktisk. Og jeg vil si at det er situasjoner der her det er fornuftig at du snakker via globale variabler. Men det som er vanlig, det er at vi bruker parametre. Vi har private sub fin max by val v1 s integer by val v2 s integer. Og så tar han inn de to verdiene, og så skal han finne maksimum av den største av de to. Det er greit nok, men hvordan skal han returnere verdien? Da har vi to muligheter. Hvis vi skal ha en sub, så må vi ha en tredje parameter her. By ref resultat. Ok. Inn i den suben der sier vi if v1 større enn v2, større enn lik den, resultat er lik V1, else. Det kan bli veldig mye parametre for en liten funksjon, men hensikten er å vise and if and sub. Yes, hva skjer her? Jo, vi kaller denne suben vår finmax. Nede i programmet. Finmax. Call, gjerne foran, 5-7-A. Her kaller vi den med, her setter vi parameterverdien. 5 går til V1, 7 går til V2, og variabel A går til resultat. Hvis V1 er større enn lik V2, er 5 større enn lik 7? Nei. Da utføres ikke den, utføres den. Resultat er nå lik 7. Her står det selvfølgelig, som dere ser, V2. Resultat er en by ref-variabel. Det vil si at variabel A overføres, og nå er A blitt lik 7 utenfor. Så hvis vi hadde deklarert A her, dim A s integer, så vil det her, hvis vi skrev ut message box a, så vil vi få skrevet ut 7 her. A sin scope er her, men her overfører vi a-en til denne prosedyren, og da blir han kjent inni der, dog med navnet resultat. Så om vi skriver at resultat er lik V2, eller A er lik V2 i dette tilfellet, så er det det samme. Men vi sender over A-en. Hva er forskjell hvis det sto A her? A lik 10 skriver vi. Og sender vi i går A-en her. Det funker veldig bra. For hva skjer med her? Jo, systemet finner, siden dette er en by-val-variabel, så skal han finne verdien A, og verdien A er 10. Overfører 10 her. Er 10 større enn 7? Yes. A er lik 10. Det vil A få verdien 10. Hvis det står 17 her, så igjen, verdien her er 10. 10 overføres til V1. Er V1 10 større enn 17? Nei.
Resultat er lik 17. A er lik 17. Så her vil det bli skrevet ut 17. Vi kommer hit. Er dette greit? Det er ikke lett. Men poenget er, tenk på at står det bare i val, skal vi ha en verdi. Står det bare i ref, skal vi ha en variabel. Ta med dere A-en inn. Der det står resultat, mener vi egentlig A. Det er et alias for A. Når vi sier resultatet er lik 17, så mener vi at A er lik 17, og A får nå verdien 17. Og går videre nedover i programmet her med verdien 17. Hva er fordelen med by ref? Jo, hvis en sub skal returnere mer enn en verdi, så er by ref nyttig. Det er også nyttig på en effektiv form for array. Si at du skal ta inn et array som du skal gjøre noe med, for eksempel plukke, finne frem til nullverdi eller et eller annet, skal endre alle positive verdier til negative verdier, så sender du inn arrayet som by ref, snur alle verdiene, og bruker den kalde programforan tilbake igjen med endringer. Så by ref nyttig 1 når vi har flere verdier enn sub skal returnere, og 2 når vi skal fikse på array. Men når det er bare en verdi som her, så er dette egentlig ikke så veldig god løsning. Han er grei nok, han virker jo, men mye bedre her vil være å lage en funksjon. Mye mer logisk. Function finmax. Ta inn to verdier by val. B1 s integer by val B2 s integer. Og returnerer en integer. Her står det altså at finmax er en integer. Og koden blir den samme som i sted. If V1 større enn lik V2, den, da gir vi navn til finmax. Finmax er lik V1, else finmax er lik V2, and if and function. Og hvis vi skal skrive ut den største verdien, så kan vi skrive sånn, call for eksempel msgbox, finmax 10 og 17. Hva skjer her? Jo, her skal vi skrive ut en verdi. Hva er verdien? Jo, BBA innser at jeg må regne ut denne funksjonen for å finne verdien. Kaller finmax med verdi 10 på V1, 17 på V2. Er 10 større lik 17? Nei. Finmax er altså lik V2 som er 17. Vi kommer tilbake hit, og finmax har fått verdien 17. Vi skriver ut 17. Så her skriver vi ut 17. Så det blir litt, vi slapp en parameter, og det er litt mer logisk nedover her. Men denne gjør akkurat det samme som den vi hadde i sted. Men i stedet måtte du ha en variabel og returnere verdien inn, og slipper vi det for å returnere sin navn. Så hvis du skal lage noe som returnerer én verdi, så er funksjoner best. Nå kan selvfølgelig funksjoner også ha byref-variabler, bare for å gjøre ting komplisert. Men det er litt ulogisk. Vi får én verdi gjennom funksjonskallet, og får en annen verdi gjennom parametrene. Altså, jeg sier ikke at du ikke bruker det, men det er unntaksvis at du bruker det. Igjen, dere må spørre hvis det er ting som er uforståelig. Ja, skal vi se. Dette her setter jeg nå. Nå skal jeg være uhyggelig avansert hvis jeg klarer å få til det her og bruke fargekode. Rødt, det må dere kunne. Eller skal vi ta grønt for det? Nei, det kan ikke det der. Så går ikke opp til eksamen. Spar deg den arbeidet den dagen. Dette her, det er selvfølgelig den, det kan vi sette til
gult, så kan ikke dere se det lenger på skjermen her. Det er det, skal vi se, den går opp i det røde området. Så det her var noe jeg fant på nå. Den gulfargen her var jo ubehagelig. Ok, jeg har to. Den røde er det du må kunne. Det blå her. Nei, den er rød. Det røde er det du må kunne. Det blå er det som er kjekt å kunne. Altså, det her snakker vi om karakterer E. Å nå en E eller en D. Til nød en D. Dette her er C-nivået vårt, og så har vi A-nivået. Den skal opp dit. Vi skal snakke litt om hver de tingene her. Den der blassende blå, hvor fant jeg den henne? Yes, den blir enda mer blass. Yes. Stringbehandling er nok i den der. Ja. Det er veldig mye i denne blå kategorien. Sånn. Det här är det viktigaste i den. Jag försöker att prioritera ovanifrån ned. Men detta är det du må kunna, detta är det du må nog kunna för att få en acceptabel karaktär och det är inklusive den ska också vara blå, men det här är lite mer nej. Håller inte helt blå färgen, men den är blå. Ska vi se det sån då. Så ovanifrån ned i viktighet. Hva har vi ikke snakket om? Vi har snakket om parameteravføring. Array. Hva er hensikten med array? Jo, vi har jo tabeller i Access. Og tabeller er egentlig array, men tabeller er array på disken. Vi kan selvfølgelig jobbe bare med disk. Men av og til så ønsker vi å lage array. Det er altså tabeller i hurtiglageret. Fordelen er at det tar litt tid å skrive til en disk og lese fra en disk. Så vi får litt mer frihet når vi har det i hurtiglageret. Vi får også bedre funksjoner for å nå disse elementene våre. Det er klart at før var det veldig viktig. Altså, skrev du på disk, så kunne du gå og hente en kopp kaffe, for det tok lang tid å skrive på disken. Men så skrev i hurtiglageret, så gikk det veldig fort. Nå har vi fått veldig kjappe disker, så forskjellen mellom disk og hurtiglageret blitt mindre, og maskinen er blitt så kjappe, der det før var snakk om minutter å skrive mye på disk, så er det nå snakk om noen tiddels sekund, så du får ikke tid til å rekke etter kaffekoppen i gang. Og så i tillegg får vi SSD-disker, som er da hardwired disker, altså elektroniske disker, som er bygd opp på samme måte som hurtiglageret, og da blir avgrensningen blir større. Så egentlig har den moderne utviklingen gjort array litt mindre nyttig enn det var før. Før var det dramatisk forskjell på om du gjorde noe i hurtiglageret ved hjelp av array, eller gjorde noe på disk. Men nå ser jeg veldig ofte, i stedet for å bygge opp et array, så bare bygge opp en midlertidig tabell, og mellomlager ting der, og sorterer på tabeller på disk og sånne ting. Det eneste er at array gir deg visse muligheter som du ikke har på disk. Blant annet om du skal aksessere direkte et element, så er det litt kjappere å gjøre det her. Ok, vi har operert med array. Det er da... Snart er pause, vi kan ta litt med array først. Det er å opprette mange variabler på en gang. Hvis jeg sier dim a 1 to 1000 s integra, så har jeg laget 1000 variabler i en setning. Og som vi vet, så indekseres de a av 1 er lik
5, A av 2 er lik 3. Sånn? Så vi bruker indekser. Her refererer vi til første element, her til andre element, og så videre. Det er veldig sjeldent vi gjør det på den måten der. Forklart at om jeg sparte, lag 1000 variabler der, hvis jeg skal gi verdi på den måten her, så må jeg 1000 setninger nedover. Så veldig ofte bruker vi array sammen med for-setninger. Sånn. For i lik 1 til 1000. A av i er lik i opphøyd i annen, for eksempel. Next i. Da har jeg gitt verdi til alle 1000, der a er 1, er 1 opphøyd i annen, a er 2, er 2 opphøyd i annen, som er 4, a av 3 er 9, a av 4 er 16, og så videre. Og a av 1000 blir da 1000 opphøyd i andre, som er 1 million. Så det er forhold med array. Vi deklarerer mange på en gang, og så bruker vi de på den måten. Vi refererer til ved hjelp av indekser, og indeksen er nesten alltid et utregningsverdi. Det kan dere. Skal vi ta pause til kvart over, og så ser vi på det vi har jobbet mye med. Det er dynamisk array. Jeg har sortert så mye her nå, men denne ligger jo på filen. Så ikke vær redd. Den skal selvfølgelig være der. Det ser vi på i neste time. For det her er veldig nyttig. Nei, 10 på halv, sier vi. Ja, 10 på halv. Ja. Slipper vi tok pausen. Gamle filmer.